Whitney ble redd når jeg så du skulle synge det. Og jeg tenker sånn, ok, uansett hvordan det går, han har hjertet utenfor blæseren, han kommer til å gå videre uansett, for han rå. Men du fiksa det! Takk. Det var dritbra! Du kom i dag, dommerrommet, kjære meg ser. Dude! Why? Okay, det liksom som at noen ting fysisk umulig. Du hørte det, jeg skal gjøre låten til min egen. Nei, du skal synge en Whitney Houston-låt. For det første ikke prøve å gjøre den til noen andre enn Whitney Houston sin. Men det blir litt sånn, tenkt vi sånn, okay, nå er det en som er i liksom minste miniputt-vekt, som har bare meldt seg på i tungvektsboksing, og skal egentlig slåss. Du kom ut av det på begge beina uten blåvei, som et stort smil om munnen. Grattis. Karl-Leif! Vær så snill, ikke gjør det der med meg igjen, da. Jeg sverger, jeg har aldri vært så nervøs. Trynet ditt er det eneste på hva helt er det jeg tenker på nå. For det, så kan vi risikere å miste deg, tenkte jeg på nå. For det der, det var farlig låt å velge, altså, pappa. Det skal også sies at jeg personlig synes at det er litt lavere toneleie for deg. Men sånn uttryksmessig, så drepte du det, ass. Takk, ass. Jeg vet at du har vært litt spent, altså, og tenkt, å hjelp. Men du fikk jo salen til å reise seg, dommerne er fornøyd. Hva er det som er så innmari bra med Whitney Houston? Første gang jeg hørte Whitney Houston, så det er en helt ubeskrivelig følelse. Det er, hun er den største artisten for meg, egentlig. Men når hun er så stor artist, og du stadig overrasker med låtvalg, dristige låtvalg, hva er det som får deg til å gjøre det, Karl-Leif? Jeg liker å utfordre meg selv, altså. Det er gøy, men det er veldig skummelt. Men ikke farlig neste gang, da! Ok, så vi får prøve å holde han overlevende til det neste. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.